Sweet dreams are made of these. Alle mentorene har nå kun én plass igjen på laget sitt. Før pausen så du Sean røre alle mentorene med stemmen sin, og alle fire ville gjerne toppe laget sitt med han. Det var rett og slett sinnssykt imponerende. Du fortjener å være opptatt av veldig, veldig mange flere. Du visste hvordan du skulle på en måte command rommet, og det har jeg sinnssykt respekt for. Jeg skal ta av beltet, ta av meg buksa og spise skoene mine hvis du kommer på mitt lag. Jeg respekterer alle sammen, uten tvil. Jeg har veldig lyst til å jobbe med deg, Magne, i forhånd. Takk. Det var jo bare surrealistisk. Og at de skal, så flinke folk skal selge seg til meg på, måte, på den måten er jo... Å få jobbe med furoen min er jo... Det er jo drømmen. Ja, det er jo faktisk. Det er liksom, nå føler jeg på en måte, nå har liksom sirkelen sluttet. Ja. Så startet med Sønn Oliver Sneisson til vi, og nå skal du faktisk få sjanse til å jobbe med han. Mm. Ja, det er helt konge. Han var jo, altså... Vi har hatt 3-4 sånne opplevelser. Med folk som har den utrolig... Han var så jævlig behersket, og det var så fint. Og så merket han ikke at vi snudde oss engang, ikke sant? Han var jo inne i... Så han visste jo ikke om vi hadde snudd oss. Han må bare få de mulighetene som skal til, og hvis jeg kan gi han noen av de, så gjør jeg det med største glede. Og med Sean ombord har Magne fylt opp de 14 plassene på laget sitt, og er klar for neste runde i The Voice-duellene. Nå er alt i boks, og vi skal nok forslite litt med en del av de talentene som er ombord hos meg, hvis andre. When the sun rose this morning. Knut Arve er med sine 47 år den eldste deltakeren i The Voice og en erfaren musiker. Han ser på dette som en sjanse til å få vise seg fram og kanskje endelig få spilt sin egen musikk i fremtiden. Knut Arve, her sitter du med antall dette her gutta dine. Det er det, ja. Du har jo gjort mye. Blant annet har du blitt nominert til Spellemann. Ja, det stemmer det. I 2006 i kategorien blues. Just around midnight, I got places to. Er dette på en måte din sjanse, føler du det? Ja, det er jo det jeg håper på, da. Jeg har veldig lyst til å framføre mine egne ting etter hvert. For det føler jeg en del der å vise. Jeg har lyst å vise mitt talent. Det kan være springbrettet da, som skal til for den siste boosten for å komme seg litt opp. Jeg håper virkelig det at det noe vil snuse, for det hadde vært veldig stort for meg. Så jeg skal nå gi hjerne. Det er alltid mer rart hvordan det kan gå til. Tenk at du går i lag med meg. Om det blir skalt, er varm og heit. For du er den fineste veien. Tenk at du går i lag med meg. Om
det blir skalt, bli varm og heit, for du er den fineste veit. Og når dina varma kring oss morgen to, i mørke natta, skal jeg kviske i øyra ditt og svare på hvorfor du er den fineste veit. Hallo, sjef. Hva heter du for noe? Knut Eilertsen heter jeg. Det er noe med den stemmen din som gjorde at det tok meg 0,01 sekund, og så traff du meg med en gang. Du har den der, den hesheten, samtidig som den er så troverdig. Så du høres også ut som du har gått gjennom himmel og helvete gjennom stemmen din. Noe som er veldig, veldig fint. Og den karakteren som jeg, som treffer meg, det var med en gang, så jeg bare sto og trykket. Så jeg synes du burde veldig legge merke til at jeg var kjapp på avtrekkeren. Jeg er her for å vinne den konkurransen, og jeg føler virkelig at du kan være en stor bidragsyter på dette laget. Ja, ja. Tusen hjertelig. Sånn, Josef, hverken avtaler eller ekteskap og sånne ting som inngås kjappest, det er ikke nødvendigvis de som er mest vare lengst eller er mest suksessrike. Nei, men det er de som er mest lidenskapelige. Ja, ja. Jeg hørte et eller annet mykt og varmt. Og det er enige i det som Josef sier om litt levd liv i stemmen din. Jeg hadde syntes det hadde vært strålende å fått sette meg ned og snakke med deg om de mulighetene du har. Det blir spennende å høre hva du gjør med annet materiale også, som viser litt andre karakterer av stemmen din. Så du må velge riktig nå, så er jobben din gjort. Ok. Nå velger jeg deg. Tusen takk for deg. Tusen takk for deg. Er du det? Ja, ja. Oi, oi, oi. Det var nervepirrende, men det var veldig hyggelig. Kjempehyggelig. Han ville du ha. Han ville jeg ha. Ja. For å kunne synge med så mye følelser og være så connected med hjertet, så hører du at han har hatt et liv. Det finnes et liv bak stemmen hans. Noe som gjør at han klarer å formidle det på en mye mer følelsesmessig måte. Og det traff meg virkelig, så jeg tror han er en sterker, skjønner du? Ah. Knut Arve kaper dermed den siste ledige plassen på laget til Josef. Jeg har god laget. I slutten av hele dette programmet her, så har jeg tatt meg en av dem, og de har finalisten, og så står de der, så faller det konfetti, og du ser masse sånne der plum, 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 som kommer opp, så er det liksom Josef, og så går det sakte film, jeg driver og får tårer inn i en klem, og så må vi klarte det. Jeg har sett for meg alt det. Jeg kommer til å vinne. Gjennom 7 runder med Blind Auditions har nivået vært høyt, men ikke alle har klart å overbevise mentorene. Det var ikke såpass mye at jeg kunne jobbe videre med det. Hvem vil klare å kapre de siste plassene? Neste deltaker, Christian, har prøvd seg i musikkbransjen tidligere og fått kjenne på at det kan være en tøff bransje. Han har tatt med seg sin gode venn Tommy som støtte når han nå skal prøve seg foran mentorene. Musikk, det får meg til å føle en mulighet for å uttrykke noe. Jeg er ikke så veldig flink å snakke, så det er alltid lettere å gjøre det via musikk. Jeg føler med musikken så kan du legge til en glad melodi, en trist tekst, og likevel klare å få fram et budskap som du til tider kanskje sliter med å finne ord på hvis du skal snakke om det. Jeg har jobbet så hardt med musikken. Jeg har vært så nær å få det til. Men endelig har jeg fått en ny sjanse, og nå skal jeg vise det på The Voice. Når jeg er nervøs, så må jeg veldig ofte tisse.
Men jeg får bare klemme igjen og håpe at det går bra. Kom igjen nå. Lever! Fantastisk. Hei til Christian. Hei, Christian. Jeg synes det var så skjør og fine tone i det. Tusen hjertelig takk. Så siden jeg nå var trykte alene igjen, så er jeg så heldig at jeg slipper å kjempe med de her, som det faktisk er ganske vanskelig å konkurrere med av og til. Så nå puster jeg letta ut for at du er på mitt lag. Så skal de få si hva de synes de er. Hjertelig takk. Hei, Christian. Jeg synes du sang denne sangen veldig vakkert og behersket, og du hadde sårhet og nærhet og alle de tingene. Du fikk så du forstod låten, og det er en veldig fin sang av godeste Tom Hell. Ja, det var kjempefint. Han er veldig, veldig fin. Ja. Flink fyr. Du også var veldig flink. Jeg er veldig glad du er videre. Gratulerer. Tusen takk. Jeg er veldig glad i Tom Hell, og veldig glad i den låta, og det jeg likte med stemmen din var egentlig mer de nederpartiene. Der var det noen helt spesielle ting som jeg likte veldig godt, og så ramlet jeg litt av når du brakk opp på falsett der. Så, men jeg er veldig glad for at du er videre og slapp av godt av i stolen når jeg så at Hanna hadde trykket, for det, du skal definitivt være med. Du har et musikalsk særpreg som skal videre. Tusen hjertelig takk. Fy faen. Bakken. Takk, fantastisk. Gratulerer. Ja. Er du happy? Veldig happy. Fantastisk. Det var nydelig å stå der, altså. Det var det. Det var det. Han har også fylt opp laget sitt nå, og har med seg 14 deltakere som er klare til å kjempe mot hverandre i duell. Jeg har et veldig solid lag nå. Veldig mange gode sangere som har stort potensial for å gjøre enda mer. Så dette blir spennende. Den neste deltakeren vi skal møte er Ida. Ida er så nervøs for å opptre foran mentorene at hun er redd for at hun ikke skal klare å gjennomføre opptreden sin. Jeg prøver selvfølgelig å få nervene under kontroll med å tenke gode tanker. Hei, Ida. Hallo. Hvordan har du det inni magen nå? Jeg er veldig nervøs. Veldig, veldig. Men det er fint at du har med deg litt støtte her, da. Ja, jeg prøver å roe meg ned, men ja, jeg vet ikke om det er jeg går an å roe ned. Det er et håpløst prosjekt. Ja, vi prøver jo så godt vi kan. Men kan disse nervene
gjøre sånn at du ikke klarer å prestere? Ja, jeg bruker liksom å være veldig sånn at jeg glemmer tekstet, at jeg ikke bare detter ut av hele sangen og bare... Men sånn er jo det. Sånn er det bare. Jeg skulle kanskje hatt en taktikk for å komme videre, alt det, men jeg tror egentlig bare jeg hoppet og snublet litt gjennom hele greia. Prøv hvordan det går. Help, I have done it again. Hvorfor er jeg med? Jeg skjelver, men... Nei, jeg tror jeg bare skal bare kaste meg ut i det. Nå må noen som trykker snart. Hva heter du? Ida. Jeg synes du sang kjempefint. Du hadde godt grep om teksten. Og jeg hørte på den på en annen måte enn jeg hørte den før. Det er en kjempeflott sang. Og ved å velge den, så sier du potensielt mye om deg selv. Jeg har veldig lyst til å ha det på mitt lag. Tusen takk. Ja. Det var så utrolig fin, sart nerve i det du gjorde. Så jeg tror du og Sondre kan få til fantastiske ting sammen. Velkommen! Ja. Velkommen. Gratulerer. Kjempebra. Du var så nervøs. Jeg vet det. Hørte du det? Ja, jeg hørte det. Herregud. Det er så fint. Ida, det her gikk jo kjempefint. Det gikk jo kjempefint. Og du holdt nervene i sjokk og det du var så redd for. Prøvde i hvert fall. Ja, fortell meg fra start til slutt av denne sjokk. Hvordan var det? Jeg klarer ikke på at jeg er helt der, men ja. Nei, det var veldig skummelt. Det er bare oppover fra nå. Ida gjør bare halvparten av så bra som hun kan gjøre det. Men du fikk klemme Sondre. Ja, herregud, yes! Ja, ja. Og med en glad Ida har også Sondre fullt lag klare for duell. Nå er mitt lag såpass sterkt og variert at jeg tviler på at noen av de andre kan matche det både i talent og også på en måte allsidighet. Da har alle mentorene fylt opp lagene sine med 14 deltakere hver.
Sju runder med Blind Auditions er nå over, og mentorene har toppet lagene sine med kun de beste stemmene. De stemmene som virkelig rørte noe ved dem og fikk dem til å trykke på knappene for å sikre seg de beste deltakerne i jakten på Norges beste stemme. Jeg vil ha deg. Han er min! We're just ordinary people. And we don't know which way to go. Baby, when I used to love you, there's nothing that I wouldn't do. There he said, she's in the class 18. Stuck in her daydream. If you tolerate them, then your children. Neste uke går vi over i en ny fase av The Voice. Gjør dere klare til duell! I duellen skal deltakerne konkurrere innad i laget. Hallo, folkens. Velkommen. Mentorene deler opp laget sitt i par som skal synge mot hverandre i en duell. Så det vi skal gjøre nå er å velge dueller. Og det første paret er... Paul. Og andre mann ut er... Og den er. So raise your glass. So raise your glass if you are wrong. In all the right ways. I meet you on the other side. In your heart. Nothing compares to you. Deres egen mentor skal så avgjøre hvem av de to som går videre i konkurransen. Dette her er... Høre gambler på er det vanskeligste jeg gjør, fordi dere to har kravlet litt inn i hjertet mitt på hver sin måte. Når duellrundene er over, går vi videre til livesendingene, og da er det du som avgjør hvem som har Norges beste stemme. I neste uke på The Voice. So raise your glass. So raise your glass if you are wrong. Shake it, shake it, shake it. Er det vinn eller forsvinn? Jeg er klar, jeg.